press på drill og usikkerheten har aldri vært større, mener Henning Berg. Her ble det sagt at industri er kunnskap, og det er i høy grad offentlig sektor også. I morgen er det dag 22 i streik. Fortsatt lenge igjen til noe utvalg er ferdig. Godt at noen fortsatt vil ha en løpeseddel.